Hallo, hallo, dette her Snippy. Jeg nå på FIFA 14. FIFA 15 jo kommet ut for en stund siden, men på FIFA 14 så har jeg fremdeles 5 millioner mynter igjen. Tenk litt på hva jeg skal gjøre med de. Jeg kommer ikke til å spille FIFA 14 så veldig mye mer nå når FIFA 15 kommet ut. Derfor så fant jeg ut at jeg skal kjøre i gang med pakkeåpning, rett og slett åpne pakket for 5 millioner mynter. Det kommer til å ta en god del tid, fordi at 5 millioner mynter, det er nesten 700 pakker. Dette her er da den første pakken jeg fikk. Ikke så veldig bra. Så jeg kommer kun til å vise de beste pakkene jeg får. Her ser du at jeg fikk Filipe Luis, bra venstreback, nettopp meldt overgang til Chelsea. Cavani har jeg fått, en veldig bra spiller på Paris Saint-Germain. Og så her fikk jeg faktisk Özil, han også er en bra spiller, spiller på Arsenal. Jesus Navas, han er på Manchester City og er en bra høyreving. Og Lavezzi fikk jeg også, han er en ganske bra venstreving på Paris Saint-Germain. Og her fikk jeg den første inform, det er da en venstreback. Kolarov heter han, ikke så veldig bra venstreback på Manchester City, han har litt dårlig tempo. Og så fikk jeg Lewandowski, veldig, veldig bra kort, 89 rater, går sikkert for sånn cirka 1 million, så det var veldig bra. Og så fikk jeg Royce, 85 rater, han er venstre midtbanespiller på Borussia Dortmund. Han er bra tempo, bra trivelig på han. Kompany har jeg fått. Han spiller på Manchester City, 86 rater. Beste midtstopperen på Premier League. Özil fikk jeg enda en. Nå har jeg to Özil. Og Rooney fikk jeg også. Rooney, han var veldig bra på FIFA 14, for de som prøvde han. Kompany, en til Kompany. Og her fikk jeg en til inform, det er Donovan, han spiller i USA. Veldig bra venstre midtbanespiller, de sier at det er et veldig bra kort, jeg har ikke prøvd det. Bonucci, han er en bra midtstopper fra Serie A. Og så fikk jeg en til Rooney, da har jeg to Rooney. Og her ser du at jeg fikk Petr Cech, den beste keeperen i Premier League på FIFA 14. Jeg fikk Bonucci en gang til, Bonucci in form. Og så fikk jeg Piqué. Ikke så veldig bra kort dette her, ikke så veldig dyrt, men jeg fikk noe. Og så fikk jeg en til in form, Kana, midtstopper. Og da var egentlig de beste kortene jeg fikk. Her ser du alle kortene. Lewandowski er nok den beste spilleren, men jeg fikk en del andre gode inform også. Donovan, veldig bra. Bonucci, fikk jeg to av. Kolarov. Men Lewandowski, han er vel verdt ca. 1 million, så det er et veldig bra kort. Özil har fått. Han også var veldig bra. Rooney, Kompany. Så her ser du videre nede, Piqué, Jesus Navas, Lavezzi, Royce, veldig masse. Og videre her så er det veldig mye 84 rater, 83 rater videre nede. Så jeg har fått en del gode kort, åpnet nesten 700 pakker, så da må du jo få en del gode kort kan du si. Men uansett, her ser du det jeg har på overgangsliste, det er det jeg har fått to av. Bonucci, Rooney, Kompany og Özil har fått to av de. Uansett, det var gøy å se. Se hva spillere jeg får når jeg åpner pakket 5 millioner mynter. Uansett, tusen takk for at du så på.
Hvis du noen gang har tenkt å oppta opp 5 millioner mynter i pakke, så er det sånn cirka dette her du kommer til å få. Kanskje er du mer heldig enn meg, jeg vet ikke. Uansett, takk for at du så på, og ha det bra.